Tusen takk. Wow, så sjukt stas å se så mange her. Jeg har gledet meg utrolig mye til å få spille her i dag. Ja, og grunnen til det, eller en av grunnene til det, jo at jeg har fått med meg et helt fantastisk band. Mine beste venner og mine favorittmusikere, som jeg har fått med til å spille musikk som jeg har skrevet. Det har dere allerede hørt nå. Det var en låt som heter September. Og vi skal bare fortsette. Det en låt som nesten som en slags sånn hommage til en av mine aller største forbilder og inspirasjonskilder i musikken. Og egentlig en av grunnene til at de står her, at de oppdaget et album når de var 16. Så da skal vi spille låta, og den heter Adam. Thank you.
Tusen takk. Takk, takk, takk. Yes. Da. Wow. Tida går fort. Både konserten og livet. Alt går fort. Ja. Mye har blitt sagt allerede I kveld, men jeg føler også at jeg nettopp begynte på jazzlinja. Og det har vært helt fantastisk. Tre helt fantastiske år. Ante ikke hva jeg begav meg ut på. Og har så mange å takke. Med studenter, med musikanter, lærere ikke minst. Stor, stor inspirasjon. Og som Audun sa, dere vet hvem dere det så mange å takke. Men jeg vil I hvert fall nå først og fremst takke mitt fantastiske band. Føler meg utrolig heldig som får spille med så flotte folk. På piano har vi Benjamin Gisli Einarsson. Og på trompet Oscar Andreas Haug. Bak trommene har vi Øyvind Leite. Og sist men ikke minst på bass Gard Kronborg. Ja, jeg jo en ganske følsom person og skriver mye musikk om følelser og indre liv. Det har dere fått hørt nå. Først hørte dere en låt som heter Tu, og sist her nå en låt som heter Ambivalent. Den siste låta ikke et unntak når det kommer til tematikk. Det en låt som handler om når livet ikke helt som man skulle ønske. Men da, kanskje det har en happy ending. Dere får se. Her kommer låta Why It Didn't.